Terje opp, så skal vi synge. Der kom vi. Og Terje, og så begynner vi. Vi skal lese en bok som heter Den vesle bygda som glemte at det var jul.
han kunne ikke komme. For han hadde også glemt å spise, så han var like syk som de andre. Men en dag doktoren var på beina, kom det fram en musunge med en ostebit i munnen. Og da skjønte doktoren at det var de hadde glemt. Og så sto han opp og spiste, og etterpå reiste han rundt på sykehuset i hele bygda og sa at det var helt glemt å spise. Så sto alle sammen opp og spiste og ble friske.
Agathe blir litt av stund. Vi må trekke oss litt tilbake her, så de får plassen. Trekk dere så langt ut i kanten som dere kan. Emil og Stella, helt ut i kanten. Ja, stopp. Nå skal Shivika og Shivali danse. Hun var veldig på Shivali. Julelysa brente dagen lang.
Capoeira contra Brasil. Det er kampsport. Det er dans og lek samtidig. Vi lærer også ulike instrument og synging og bruker kroppen på forskjellige måter. Capoeira bruker forskjellige ting også. Man er en ening av mennesker, 8 instrument og 2 spillere. Det sammen som står i ringen, klapper og synger nesten som et kor. Ok. Så da skjer det her. Vi forestiller oss som at det er 8 instrumenter, perkusjoninstrumenter her, hvor vi begynner. Og dere på en måte som står i ring, dere skal klappe. Ok? Dette her liksom, det blir interessant å se, for det er som koordinasjonsøvelse i forhold til musikken. Det må klappe i takt. Okay? Det er liksom tvare sammen. Fordi capoeira er akkurat dette her, samhold. Etter en lang arbeidsdag, man skal bruke musikk, trommer og sang til å på en måte helbrede eller på en måte forvandle energi. Derfor, det er ikke noe som de to skal drive med, men alle driver samtidig. Vi gir noe, og det er noe tilbake. Så fungerer det. Og klart, jeg skal ta den enkle, som er sånn helt strukturert. Sånn. Pause. I takt med musikk.
slår og skinner for seg selv, fasen til stede. Så den med 2 lyse gull, lys fra bakom her. Du tenner 3 lys i kveld, for lengsel bakom her. De slår og skinner for seg selv, fasen til stede. Så tenner 3 lys i kveld, for lys bakom her. Vi tenner 4 lys i kveld, og lar dem brenne ned. For lengsel, glede, håp og fred, men mest allikevel for fred på denne lille jord, hvor menneskene bor. Nå skal Clara spille cello. Så dere som sitter der, klippe den sin, fordi hun skal stå og spille der. Skal vi stå der? Helt vakkert. Kom litt bak. Anders, Noah og Christian. Kan du si hvem vert og vertinne er? Vertinnen er Sofia og Stella, og verten er Katja. Vi har en vert og 2 vertinner, og vi skal ha gløgg med indisk vri i år som i fjor. Og så har vi pepperkaker og mandariner og saft. Så må de bare kose deg sammen. Mamma, jeg vil bare